Ein dagen fortalte hemelen Mumifamiljen om en gullfisk. Mumi helt seg nesten suttjan fyrir seg og får beina veina drøym om at suttjan verløkan. Appe må fortalte meg om mamma så jeg sier han. Men har du aldri sett han sjálvor? Ikke tjaura frøyngur, og han viser seg bare under særlige omstøvun. Alt skal passa sammen. Hvordan ta? Først og fremst skal det være ta i sommar om å være hest. Som nu? Og det skal være 17 person etter kraftregnel. Hatt eller over fløkt. Og så må det være stille. Ikke så mye som 8 fler. Det må jeg si. Og så var 8 træt helt oppe. Du skulle være stekheppen for å få eie og han. Ja, og for å komme nian av vattnet må vi fisk for ivor fjärskotten og fjøtlene. Det teker minst 2 dyr kinka de fjärskotten og fjøtlene og heimater. Nei, ikke rettelig. Jeg vet en snikgøte, det tek bare ein dag av her tannveien. Passa det, mammerkår? Ja, Har du nærkant å være sjálvor? ja, ein affær. Men kan du så ikke vise meg ved? Atla du affæra? Ja, jeg vil feien suttjanda godfisken. Kanskje kan du klare å teka den med en glubbe. Det er ikke bare som å si at jeg fengan. Hvordan mener du? Jeg har hørt han er klokere og sniltere enn så at han har ledet seg fengan. Så mye mer spennende vær da. Her står ensamadler. Snorskottet han spurte om hun ikke kunne slippe vi til vaskosegenter. Ønskjen annar. Lutla må jeg alltid. Skal snart ikke vi? Jo, han atlas reisende vi. Det hoksa jeg alltid. Og så må det være best at de ganger opp om fjallet. Hvorfor kunne vi ikke bare ødelføre etter disse snikgøttene? Tog hun gonger jøgna særlige skå. Jøgna heksaskåene. Hva hekser er? Ikke langer alltid. Men så kunne vi fære tannveien. Her er eggvilja myrst og trølslet og avhonaligt. Jeg halte at vi skulle røyna snikgøttene. Oi, da var det det. Oi, ja. God morgen. Orsaka du var svemme, mamrekor. Snorskatittan og luttlamoi er jo heldig ikke kommet enn. Du var tulljobbet. Jeg vaknade da jeg drømte jeg fikk godfisken i klubben, og så sa jeg ikke atter. Nå, skulle vi ikke fære? Ja, men skulle vi ikke bo etter snorskatittan i luttlamoi? Hette er ikke sunnendagsutførst nåt jo, her trøttet vi jeg vet ikke bo etter nøkron, og så er det en hatt lukka mykje, ha? Hva er det lukka mykje? Luttlamoi, når du kommer til Luttlamoi, jeg halte det best at du ber her. Ha, så bittla du der inn, ha? Mommy? Kan du ikke kvika der sindi meir, ha? Som mamma. Hvor skulle det være sted så rævlig tolja? For jeg nå heima til deg, sjålvande. Færa vi setter den snikøtta. Jo, men det er kanskje mørst å heime noen. Jeg får nevna gynt så kjøtt hjemme til å ta godfiskere for å henge deilig klubben noen. Jeg vant nei, vant du fengar hana fisken så leis utan vi her. Men tog jeg kom vi. Du hørte hva hem og sier George nå det. Vi skulle være stek heppen om vi har sutt i hele ferien av fisken. Jeg halte bare vi skulle ha penna støttel. Hinn jeg var larma alt og ytterligere et lokko. Tja, det kan vel være. Jeg skal nok fenga deg jassen i klubben. Hver for det mellom til Holmar nå? Hvor så lengt etter laksaskoen? Det tek gå at 2 timer å genga. Til mumrekor,
Hvordan vant jeg det så geng og jøkken og skauen? Lyka lantje. Alvara? Og du hatt viser at onker hekser langer? Ja. Ikke tog inn ikke hekser, men... Men sjálva ikke. Hva skulle du gjøre? Fyrirtøyne var nekva. Hekser, manna du? Sjálvande, hvor heldur du annars skåren kallas heksaskåren? Snåtte? Det bombesikra onker etter. Det her er så hårst. Hva skal også det være fyrværen og ferdig hin veien? God morgon, hver Momi. Han fører sted Arn du varst oppe. Jeg er en gullfiskeren. Hei, du langt og glemt han. Ja, jeg kunne jo også hugsa meg over vi. Tro at du var ferdig holdt ved nødjan parst. Jo, men hugsa der å slippe suttjanta fisken som få hava seg. Det er vel godt tilfelle å skrive om. Læt dere nu suttja hva henter. Ja, det er man neivan for etna stømna få han. Kanskje åtte du har vært ferdig ved korsene. Tja, ratt TV2. Jeg er ikke pura øye søy ta i fiskeskap områder. Men det gosser godt at jeg var mumrik vi. Her honandet. Hokst ikke om heksene kommer etter. Blysen fint jeg så svart. Lurst du nu? Til det gengar bætt at han fyrir med alla tøyna, så vill det stå en av lei. Som er mist. Solen vinner ikke jøkken de tattvaksne trøyene. Han drever av luftena. Hikkos nek vi vinter der. Vinter måtte ikke være. Og det skulle regna først. Ja, regn skulle det være, men det åtte ikke regna så langt. Nu dråpar. Skulle du kom? Gjør så vel. Takk for det. Det kom knappt litt alle, ja. Det var kjøtt for å slutte, oi. Hvordan var det til? Det vet jeg bare. Det er nu så ringt. Nettopp. Skal vi ikke bare fære oss skund okken, annars nå har vi aldri til at det her vattnet her. Det er altså ikke vakt under sånn trøvn. Skal vi ikke bare fære vågjere? Er du så spent? Hva sier du, Mummelkår? Tja, lad dere bare for å gjøre. Vi vil jo dodge på. Ja, vi må helt finne noen skøyl i atter. Ja, men hver her er lykka vått alla stenis. Hva skal hun dra fra treet? Hva? Hva nus, når skal du da? Er så ikke et hus? Det ser det skyrves litt ut. Men her går sier løyt. Hallo? Hallo? Jeg har ikke snakker inne. Her er vi neiva nekkar bólanje. Hver man har bor mitt i skoen og pura ønsamatler? Det veit jeg vel, og det vita tid eisne. Manna, du... Ja, sjølvante, en heks.
Vet om det inte finna några upptorskade froskar eller slankor i kroken. En gröta, en sinter av eitre. Er hun ikke kostor? Hun må bli ferdig å flå ved henne. Hva er det her? Kom, la dere ferdig ut! Här kom henne fra. Nej, la bli vi har sån. Vi måste släppa gå ut igen. Slipp meg snart skal til deg! Stinky? Hä? Hallå på tekon. Nej, som din var benchen. Du ska inte bittla där in att Eva Benji för där. Jag alltid var närmast att snotta svimmat en hörde mal nu i mer. Kom nu, se mig på ditt atlatekon. Du har inte lunast för det. Han har bara stått lätt. Her er det. Nej, vad är det rimre? Se mig då nu. Er dette vattnet? Ja, Hver heldur fiskeren til? jeg vet ikke. Jeg har aldri bort i eia ved han. Lujenten er det beste, og gullfiskeren kan komme hver løt og pura vekk. Säg du guldfiskaren? Ja, en fisker och gottle och jag som är få mig glopen. Han omkrastans i døypen någon. Jeg sutter ikke en den eneste fisk. Helt du himmelberg med lompokon. Nå, vi setter dere bare boja. Fyrre til at søttene får vi et ei og andre fisken, det er ives ikke ui. Som det är tapelig. Är det kom lycka här hit efter en nejars fisk, ja? Jag har nog alla med fåan. Det har inte minne på ett. Just skvantla så i vattnet någon. Va? Nei, alvara, det färlöjande igen att av vattnet? Så, jag är junko. Jeg hei vært ferdig, vi hei bare ikke vært vakna og så sent. Jag visste inte du var så ungre i sinnen. Ja, jeg snakkar alt ikke. Det vil se avhåvert å se at det godt fisken. Snart det var så pura visst att han fick fätra som guldfisken någon. Hvordan ta? Han är glop vid och en spanna ber han höjmöj. Att det var käfteligt. Nå, hva mener du vi? Jag hade glömt att säga på att näka områden till om fisken. Hemmen har oi var rett ut til han sier at det var ikke en og kvøre bare eia ved gullfisken. Kanske åker du rätt igen. Halt munn, vi har sånn tvattlen noen. Hei, så stod han. Hva var han? Oj! Jeg sa at det sprakk, men jeg sa ikke om fiskeren var godle. Han var lengt bortere. Han sast ikke så vel for solene. Nettopp, og literen sa slett ikke. Hej! Hik här! Helgrej flätja här ibra. Han kunne vi flåta, og så sikla vi ut av vattnet. Kom! Helt du han helt och nåtlån. Fläkar halt alla sindra akvarien snodde. Farväl.
Alltså, hvordan skal du være fiskemær da du er vattskrekt en dølger? Stinky! Kan du hjälpa mig? Min tid heter en guldfiskor. Vi får ju väl mäkva pengar för han. Var det ikke her av leit og såstans når skal det da? Det er halt jeg, men jeg er ikke helt viss ut. Er du helt vis at du sostan? Ja. Jeg så giver høver åtje. Nu hittar vi ett allt kvar sina att. Gott hos, gott. Så är inte alla gera en boja. Men den nyttar ikke hit opp i loftet. Fiskon tar man väl hålla till här så när man planter växta. Det var inte gott ser. Momi är tej för nu till fläkan. Ja, men teja så det börjar klua fisken. Jag som bara foan. Men kusse var du att det sjunker längst sjön ur fiskan och att nu till käpp som blickamäter. Hej! Först du han. Hick här! Här är han! Bort här! Vad du säger? Nu får vi späka jag fram. Gott at de ikke fisker med over. Vi må helt kjøtt for å slippe oss sted om vi skulle nå heim og det var mist. Vet du hva jeg var lest vant dere noen nekv? Himmelen sier jo at det var ekvile skjolda når jeg sjån av fisken. Jeg vant til korsen ved færa suttjan. Vekkri til viltar og årstøyne gå og alt. Kanskje en for. Stekka, mumlekor. Sast du, Mumi? Og som man er stoler. Vi så han. Hurra! Vi så guldfisken, vi så guldfisken, vi så guldfisken. Hurra! Vi tar fänkat guldfisken! Mummi! Mummi, vi tar fänkan! Hva er det du fenka? Guldfisken, jag var inte. Ja, men att vi hittas lädla kvar. Hittas jag han är här. Skal hatta eitas for å være guldfiskeren? Men hade jag pura vanlig fiskor. Han sa akkurat som en guldfisk tar fänkan. Det var bara att putta solen som fläckarna glitrar som gott. Men du säger själv att det var en guldfiskor. Tusen hatt det. Skulle vi släppa så nejast hettemorsen nu? Hikk og seg glævra for svimjande sted. Men han var jo guldfisk för soan. Vi trykker det snodde. Nu færa vi heim.
en tøy var fralien, så at du stikker og snotte for vi visst at fiskeren i tøyra du finner vet han ratte godfiskeren. Men Momi og tøy ivavst ikke ui at tøy hadde sett han ratta godfisken, tann som opp i himmelen hei sagt fra. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Momi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Momi. Vi sier farvel nu og morra et le og minnas til alt som vi tar då i det og Momi. Nu dæver lien kjøtt natten nær tja Momi. At sova og stæra i dalen om her tja Momi. Tog natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og frøy tja Momi. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Momi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Momi. Vi sier farvel nu